Det startet med drømmen om å bygge nytt hus, da. Og den biten så har jeg jo god kunnskap basert på å ha vært i fliskompani i mange år. Hadde det vært opp til meg, så kunne det vært fliser nesten i alle rom. Det er ikke bare å være sammen med en som er i interiørbransjen. Gang- og vaskerom, så har vi valgt sokkelfliser. Og så ønsker vi jo storformat flis, stramt og moderne, enkelt å holde i orden. En smart løsning for oss som småbarnsfamilie er vel at vi har fått en ekstra dør inn til vaskerommet. Så hvis barna er lykket til at de kan gå inn den ekstra inngangen da. Vi har jo pusset opp to hus før. Vi valgte jo, som i forrige hus, å gå for laminat. Det er gjennomgående likt i hele boligen, med tilhørende lister selvfølgelig. Laminat er utrolig praktisk når man har små barn som kjører biler og leker. Og ja, og ikke minst hund som spinner rundt. Vårt forrige hus hadde vi et bitte lite bad. Vi ønsket jo selvfølgelig større. Der ønsket vi å få badekar. Praktisk innredningsløsning. Vi gikk jo for en dobbeldusj. Det var vel like mye det estetiske som det praktiske for så vidt, men det har i hvert fall mulighet til å dusje begge to hvis det trengs. Badet oppe er jo barnas bad. Laminat utførelse, men med en trefinish. Som med mur og segel så ble det innmari tøft. Vi har vel stort sett vært enige i det meste.